It's up to you. Kombinerer med en leikaring. Så vi blanda de sammen. Da kan du gå rundt, og så kan du... Ja, takk, begge deler, sa Brom. Ja. Så dere redder rett og slett opp med at de har slått sammen til penis i panna. Ja, ja, ja. Aldri på Instagram. Ja, og TikTok en god venn. Så da har du enten ta med en sexdukke når du møter nye folk og introduserer hen som kjæresten din, eller ha kjønnslepper i stedet for vanlige lepper i ansiktet. Ja, det her er just det. Hvor faen har du kjøpt dette? Det er jo en vanlig butikk som har dette, vet du. Du kan si det sånn, sjef. Det spillet, det må det være. Det her er 18 pluss kort. 18 pluss, ja. Når vi begynte å definere det der litt nærmere, så kom vi frem til at Bjørn kom på et godt tips om dette med... Vi var litt redde for at vi skulle bli kalt resten av livet, da. Men, det blir man jo fort, da. Så begynte vi å snakke, diskutere litt anatomien der, og hva det egentlig betød i praksis. Ja. Og så kom vi på at det finnes jo så mye forskjellige vakre utgaver av kvinnelige kjønns... Kjønnslepper, da. Kvinnelige kjønnslepper, ja. Jeg tenkte vi ikke skulle si det, for det synes jeg føles litt så tråkig. Ja. Men på den andre siden... Helt pent, nydelig dandert, uten alt for mye hår, med mindre du skal ha skjegg og greit. Så finnes det gode løsninger der som aldri trenger å bli oppdaget, det er hva det egentlig er. Så vi endte opp med det, eller for min del. Da får man da lov å tenne dine for. Det gikk for Ikke med noen opplysningsplikt om hvor de leppene kom fra. Når det gjaldt den andre... Men ja, ta med din sexdukke og introdusere som kjæresten, da. Det er liksom gutte med en gang. Ja, der kom Kjetil på en god løsning også, så egentlig synes vi at vi slapp billigere unna, vi tenkte. Hva var løsningen, Kjetil? Det var bare pakke den pent inn i mørk velue og si at dette er kjæresten min. Da vises det jo ikke at det er sexdukke. Du må jo vise at det er sexdukke. Enten så kan man ta ut luftet. Ja, du skjønner, jeg har noe rart med munnen, men det går jo ikke det. Men Stein, jeg tenkte det, hadde vi sagt dokken, så vi får ta en sånn med oss i kveld. Det ene laget ligger jo smutskjent om, egentlig. Du sto jo der og filmet, du, så det må jo ha vært den veien. Der jeg stod og filmet, ja. Der skulle dere ha svingt av enten der eller neste avkjøring. Men så gjenstår det jo å se om det har blitt ekstremt gode intervju eller en super diskusjon knyttet til de her dilemmaene. Da. Og jeg må jo si at den potensielle løsningen med å begynne å tjene penger på Instagram og slå det sammen med penis i panna, det er jo et vei å gå. Så jeg vil jo ikke avdømme alt dette nå, så jeg skal ta en liten kikk gjennom. Mener du altså, tolker du dit ennå at da må du ha to peniser? Ja, ja. Har du penisen i panna, så har hun ikke noen flere steder. Nei, men jeg kan si det sånn at du har en ***, det er mye ***, har du ***, alle retninger. Nei, fy faen! Dette blir for pervers som jeg. Da bør vi ha med oss en 3-4 pils hver, og være klart å gå herfra med badebukse og håndduk. Endelig skal vi ut på den flåta. Varmt allerede. Hvorfor hadde du ikke fyrt opp det? Nei, jeg tenkte at det var den som er ansvarlig for opplegget hadde.
sant? Sensei, jeg vet ikke hvem som er ansvarlig for det. Hva har du tegnet opp akkurat fire? Sensei kritikk. Nei, jeg bare undersøker fakta. Nysgjerrig på hva som egentlig skal. Hvor er den kritikeren? Bare nysgjerrig på hva som skal skje. Ja! Takk ikke med meg den nede i vannet. Jo, det går fint. Det er jo drit. Tenk om jeg mister den da. Jeg må feste den i bukskinnet. Nei, bare å ta den i hånda. Stein sier at det går bra å hoppe i vannet med denne. Tror dere det? Det er så jævlig dyrt å miste dere kamera, vet du. Det er mye kulere med gul og sort hjem på huet, men nå skal jeg inn i bastua. Dere ser litt svett ut. Du sier James bare for å tilfredse de kjellene. For du vet at du kommer til å se det. Det er så bra, Stein, med de tre BM. Øl, motorsykler og kompiser. Ja, kan du ta bort snøra da? Da er vi oppe i 7B. Kvart på 6. Øreproppa er oppskrytt. Hæ? Altså, det er sånn på hundene. Når det kommer skudd, så lukker ørene seg. Ja. Som er hos oss også. Ja. Hyggelig det. Lørdag. Ja. Ja, men skål da! Ja, skål da! Skål! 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 Det er en jettefisk uke, altså, helt på seg. Ja, det er magisk. Det er en Harley Davidson Experience. Part 3. Sjekk om du har satt på. Skal vi si... Det er ikke mye over 5 grader her. Men... Det er så sunt, sier jeg. Det er så sunt! Ok, da er vi ferdig med litt bastutjenest. Jeg tykker du ser ut som en ærig person. Hvorfor har du kanadisk brennvin? Så var en dame mest redd for, because for å bli gravid. Because it tastes like heaven, burns like hell. What happens next is up to you. Der. Nå må vi ha litt betraktninger rundt dagen, Petter. Ja, vi har hatt M-seriebuss. Ja. Med litt, refleksjoner over en del problemstillinger. Ja. For eksempel om du har p*** i panna, eller kjønnsk... Ja, p*** i panna, eller... Altså, du... Rett og slett... Men vi fant jo en mye bedre... Vi kombinerte dem, da, kan du si. Ja, så dilemmaet ble ikke ordentlig for dere? Nei, det ble ikke noe... Det ble egentlig bare en diskusjon om... Men var det du og han rett holdingen ved siden av deg som kom på hvordan dere skulle løse dere, eller? Nei, det var en veldig dynamisk prosess. Synergien var kjempestor, og følte at alle intensjonsledd ble oppfylt på en produktiv måte, hvor det var... relasjonell kompetanse og gjensidighet og støtte i alle ledd. Det var mistenkelig bra overbygning på hele prosessen. Eller bollocks, som vi andre kaller. Det vi var opptatt av med dagens oppdrag var jo hele intensjonaliteten og... Å herregud, det er mulig å få stoppet en fyren! Ja da. Det er gutten sin. Det ligger en finger litt av. Østlandet er en jævlig godt forslag. Der er det veldig flott, og det er ofte mildt litt lenger enn det er på Østlandet. Vi kan slite litt over fjellet, men vi kan kjøre i kolonne, så det er ganske trygt. Ja, ja. Og så må vi alltid teste årstidene. Altså, ja, ja, Ketil. Det må vi. Må man gjøre ferdig å gå og prate litt. Midt i sommeren er for kjedelig. Jeg må finne meg en klubb til. Det er noen som forstår at det er tørt på veiene. Ok, jeg tar et hint, Ketil. Jeg tar et hint. Det skal jeg fortelle sykkel. Men hvis ikke vi skal til Vestlandet, altså oktober, hva med Finnskogen, Trygve? Du har gått helt oppi der. Hva med Finnskogen?
Kan du legge opp en tur på et par tre dager med noen sånne flotte finneplasser, tror jeg de kaller det. Hvis vi finner dem, da. Inni finnskogen. Hei, men da har jeg... Da har jeg en idé. Ja. Og den ideen er, hva med om vi sier at vi har et visst budsjett? Så vi sier liksom, du har 10 000 kroner, kan kjøpe deg en sykkel. Eller du kan kjøpe dekk til en sykkel du har. Eller du kan kjøpe... Altså, du kan bruke inntil en sum. For å forberede deg til den... Det kan være 5 000 kroner. For å forberede deg til den... Poenget er... Hvis Trygve sier at jeg kan ta med, jeg kan møte på Finnskogen, møte deg på dette stedet. Det er ingen av oss som har terrengsykler for å drive og frese rundt på Finnskogen. Nei, vi kan kjøpe knastedekka. Ja, knastedekka til han. 10 000, der jeg ville ha kjøpt 50 flasker av Fireball. Så har vi kjørt med til Gatahuken, Rotteflikk. Fyrt opp et bål. Ja, og så ferdig med det. Ja, vi helger oss de 50 flasker. Og ligger på campingen i Kongsvinger. Ja, på flinsen. Som dere ser her, så diskuteres jo en ny... Vi må uansett holde det utenfor det hjulet. Ok. Skål for den gamle, på Longbord. Som barna var ej väl tänkas kan. Ja, det var då vi sjöng den. Och Emil var hans namn han var. Och Tor Egil hette han. Dals Långed. Ja, der står det. Det er helt korrekt. Det står 228 der og en Volvo 740. Jeg ser det, tenker jeg. Søndag, og da drar vi hjem. Måtte vi stoppe her, for plutselig så var ikke jeg med oss de folka som skulle være med. Det var bare jeg og Kjetil. Og så viste det seg at toppboksen til Kjetil har ramlet av. Det var noe dritt.